Hallo Balotti, du har spillet gitar. Hallo, det var sinnssykt start, Lys. Vi må jo se deg. Klarer jeg å stå litt på siden uten at den blikken kommer i ansiktet mitt? Nei, bare det dritt i det. Du må lære deg det. Den greia her, det er sånn... Double chocolate cookies, 4 stykker. De er sinnssykt mettende, og så sa Sondre bare at han skulle kjøpe de hvis jeg spiste opp alle 4. Men jeg kommer ikke til å klare det, de ser ikke så ille ut, men de er sinnssykt mettende. Og hvis jeg ikke klarer det, så går de til Arne Trey. Eller resten av det, som jeg ikke orker da, så bare tar han resten. Men jeg har ikke lyst til å spy, og jeg har heller ikke lyst til å sitte med noen til magen om 3-4 timer på base, så jeg tror ikke jeg tar alle. Uansett hvor mye det frister. Åh, jeg er så kald på henne, Andre, nei, ja. Kan noen ta søppel? Andre, du tar søppel, nei. Ja, eller er det noen søppel egentlig? Jeg kan vel egentlig bare ha den i beholderen sånn, da. Ja, jeg drar av bare toppen der. Jeg har aldri smakt den med sånn, sånn brun sjokolade. Holdt jeg på å si, jeg har smakt på den der lyse greia. Åh, den var steina, jo! Du skal være bløte, skal du ikke det? Jo! Det går til på dato! Nei! Jeg dro av dato! Ja, folkens, hvis jeg er syk, så er det alt som ligger på sommerlo. Her er datoen. Vi kan se datoen. Hvor er datoen? Vent, jeg må fokusere. Fokuser. Den har ikke gått ut på dato. Ja. Å, den har akkurat ikke gått ut på dato. Går ut på dato om en uke. Ja, men kan, skal du ikke selge den billigere da? Nei. Nei, ikke før de er ferdige på dato. Ja, vi er klar jo. Nei, du solgte noe ut på dato på Asiamat for 5 kroner. Ja, det er Asiamat. Ikke ban. Det får ikke lov. Nei, jeg har ikke lov, Arne. Jeg får du kanskje gøy den. Jeg har faktisk håret, by the way. Ja, man ser det ikke i mørket, da. Hæ? Man ser det ikke i mørket. Sånn. Sånn, ja. Der er hvertfall håret. Sånn ser det ut, ja. Han vil jo klare på at jeg har fargeflekk i nakken. Har du det? Ja. Han har det. Finn det, da. Jeg vet ikke hva du ser det. Ja, man ser det. Den er akkurat... Det er ikke så mye, da. Det er ikke så mye, da. Det er nesten ikke mulig å få fjernet det. Jeg vet du, jeg har stått og gnidde meg med klor i flere timer. Hvis det går noen forbi, så er det sånn 3 lys foran meg at jeg står og eter. Grattis, det heter. Åh, du ser i bakgrunnen bare sånne lys fra vestene. Det er tutte bare for gud. Du holder ikke over mikken? Nei. Smaker, kan jeg smake? Vær så god! Jeg tror du skal ha en hel eller? En god? Hva har? Er det en sikkert kvart en god? Ja, hva er det en sikkert kvart? Det er en mye dyrere versjon her, med sånn bæskeklatte på toppen. Sånn i Vegas står det, men det er i hvert fall harebæsj. Så har du mistet kaninen din hjemme, så ring meg. Nå holdt jeg på å banne her. Hei? Det er en sånn reklame, har du sett ut til Måli? Nei. Det er en sånn sykt drøy reklame. Jeg orker ikke å holde det, jeg håper å frise meg her. Men det er en sånn sykt drøy reklame. Hvor det er på en måte reklamefilmer for de da. Så sier de bare sånn, er du lei av en dør som du kan åpne og gå imellom og komme deg inn til andre sine rom? Kjøp en fake dør! Så viser de mellom alle dørene, denne døra åpner ikke, denne døra åpner ikke, denne døra åpner ikke, ikke den heller. Er du lei av ekte dører? Gå til fakedoors.com! Kjøp deg, og jeg bare, ok.
Og så jeg etter opp den her, og da gir jeg meg der, for jeg så syk på den. Andre, you got the rest? Jeg kan ta hjem. Ja, da tar Lasse hjem, og så tar Lasse hjem. Jeg klarte det ikke, folkens. Hva synes du om, Andre? Det var... Og da banna du igjen. Når du banna, så banna du igjen, fordi du ikke skulle banne første gang da du banna. Du kan ha den i nesa, Lasse. Ja, men du er profesjonell snipper her i Norge. Det er siste muligheten på Lasse vil være med. Sånn, du skal ha en bit før det er for sent. Og så lyser du på meg. Det er bare sånn der, vi lanserer kjeks! Kjeks er vårt produkt! Kjøp en halv kjeks i dag i butikken. Alle dagligvarerbutikker snakkes. Lasse tok ikke en, han sniffa igjen, mann. Ja. Men dette har vi snakket, folkens, jeg håper frys med her, så vi skal inn nå, og vi klarte ikke challengen, prøv det selv, der ligger papiret. Sponsor, jeg vet ikke hvem som har laget produktet, egentlig. Men det ligger rett der, og ta og kjøp det. Det er sykt vanskelig å faktisk spise opp 4 stykker. Aldri klart det, så vi snakket sammen. Ta tag oss. Kos dere videre. Ja, hvis du har klart det, send papiret, send bildet, legg ut ting på Instagram og skriv hashtag LC. Vi kommer til å sjekke ut alle Instagram, spesielt hvis det blir mye kommentarer etter hvert, som tida går. Og følg oss på Instagram, vi legger ut daglig der. Ja, så bare følg oss der og begynn å sjekke ut nettsiden etter hvert, vi skal prøve å få opp en teamplan etter hvert og sånne ting, men ikke enda. Så snakkes vi senere, folkens. Kos dere videre. Episode av Himmelhøyt. Episode 3? 2. Ligger ute nå. Den kommer ut nesten akkurat. Og så kommer Billbat. Nei, handleliste del 2, eller listehandler i morgen. Så greit, vi snakkes, folkens. Kos dere videre. Shalabais.